we get out of Norway. Det var ingen som hadde gjort det før. Magne ringer, og Paul og jeg skal til England. Vi skal ut og bli internasjonale popstjerner. Norge for lite for oss. Satt på en sånn liten bedsit I London og skulle vise låter, da. We didn't have a plan B, because plan B, you've already started doubting plan A. Klarer dere å bli verdensberømt? Ja. The first time a Norwegian group has made it big all over the world. Suddenly we were going to Australia with thousands of people at the airport. How do I handle all this? Problemene krystalliserer seg ganske raskt. Jeg kan ikke drive sånn og knåle. Ikke si at det fint. Til slutt så står man sånn og har bare lyst til å kline hverandre ned, liksom. Det masse ting jeg har gjort som ikke har blitt kreditert. Right here on fucking cars. Is Paul still in the band? Aha har aldri vært basert på vennskap. Vi har et fellesskap I musikken. Jeg tror ikke folk helt klar over hvor store de fortsatt Et av de største livebandene I verden. I don't mind going through the painful bits if we can strengthen the legacy of the band. Hvis jeg hadde bedt deg om å ta av deg på overkroppen, ville du gjort det da? Hvis du gjør det samme.